Har du vunnet Postkortmillionærsykkel? Men jævlar, hvilken sykkel! Men ramet helvete! Hvilken jævla sykkel! Enten Postkortmillionærsykkel! Faen, bare noen seks stykker! Men ramet på faen, hvilken sykkel, jævel! Faen, var cool! Men ramet i helvete! Hvilken jævla sykkel! Ja, ja, jeg tar kort! Jævlar, hvilken sykkel, jævel! Faen, hva freien han var! Ente en pøstkorsmillionærsykkel! Ja, men hva faen en millionærsykkel? Fy faen, hva bra! Men røp så den! Men røp han! Røp så den! Ja, men det var faen en pøstkorsmillionærsykkel! Men jævlar, hva freien han var! Jævlar!